I tida fremover skal jeg overleve på det her, en liten raft. Jeg er fanget helt alene på havet, og alt jeg starter med er en fiskestang. Mitt mål for denne serien er å utvide den lille raften min til en gigantisk raft som har alt vi trenger for å overleve. Gjerne klikk på tommel opp-knappen før videoen starter, så nå folkens, kjører vi på med første episode. Jeg har seriøst ingen veldighet på hvordan han er. Jeg våkna på den raften, og her er jeg. Jeg er helt alene, og jeg kødder ikke, men jeg mener det at jeg så en ranhai. Vet du hva? Jeg trodde det var en hai. Her ser jeg en god barrel, så jeg ønsker å ta oss og fiske dem. Håper virkelig at det er noen items igjen. Er jeg virkelig så dårlig til å fiske? Fy flate, er du seriøs? Der kom en. Nydelig. Ok, skal vi se, vi plasserer bare ut den her. Vi får en farmer, en achievement, en egg, vi får iron, vi får tet, og vi får jo masse stasjon. Her er jo nydelig. Her er jo fantastisk. Så da, allerede så er det tomt. Ikke noe mer spennende her nå. Så det jeg kan ta oss og gjøre nå, det er jo egentlig å komme meg bort til denne greia som er borti der. Og da må jeg jo selvfølgelig ta oss og legge ut på en svømmetur. Bli bløt og hele pakka. Men jeg har ikke så mye annet å gjøre. Det er ikke så mye annet som jeg kan ta oss og fiske heller. Men jeg er fryktelig nysgjerrig på hva i alle dager er som kan befinne seg her. Jeg mener i alle fall, og tror at det er en kiste her. Det skal og bør være en kiste, for at jeg trenger støff. Her ser jeg sand, så jeg kan ta oss og ødelegge det. Der! Ok, vet du hva? Jeg imponerer meg selv. Åpne den, og her får vi... På vei tilbake, så finner jeg Battery Man Barrel. Nydelig. Jeg håper virkelig at det er en sapling, eller noe mer planks eller noe for noe. Vet du hva? Jeg tror jeg trenger en båt. Det trenger jeg. Ja da! Woo! Oaksapling! Dette blir sovetegner her. Dette er sovetegning. Det er så nydelig. Jeg plasserer oaksaplingen her. Jeg tar også å bruke to av stiksemene til å lage litt torches, siden det trenger jeg. Nei, det er... Ok, det er delfina. Ok. Jeg var sikker på det, det var høya. Dette er så nice! Ja da! Endelig! Craft table. Jeg tar bare også å ødelegge den her igjen. Sette en craft table i midten. Jeg setter kista på toppen her nå. Nå har du meg, ikke sant? Nå har du meg et nøtteskall. Jeg tenker jo med en gang at jeg må designe. Eller, altså, jeg sier ingenting mot om at plutselig det oaksaplingen her ble til et tre. Veldig snart. Det gjør jeg overhovedet ikke. Vi har nok til å kunne i alle fall lage en seng. Det er noe veldig positivt. En hvit seng. Det er jo fantastisk på denne plassen her også. Så setter vi bare den... Der. Yes. Verdens minste flotte, folkens. Hæ? Verdens minste flotte. Altså, fy flate, sjekker jeg her da. Oh my god, det er nydelig. Der kjører vi på. Jeg må bare huske dere posisjonen her, egentlig, så jeg ikke mister raften min, men uansett. Vi kjører på allerede. Først og fremst, vi finner et shipwreck som er borte der, og det skal jeg seriøst plyndre. Jeg skal mine dritten ut av dere. Nei, jeg skal faktisk ikke ta oss gjøre det. Det skal være en kiste her, regner med. Der har vi den. Det er noe spennende oppi den, tror du? Steke, kom igjen nå. Få dere dritten. Åh, nydelig. Takk så. Åh, nå er det rett opp igjen. Kom igjen. Åh, nydelig. Det var ikke sant, ja. Og så kjører vi ned. Dykker ned. Skal vi inn her. Åpne døra. Nå skjer ikke en drit, faktisk. Men i alle fall, her finner vi... Bird Treasure Map. Nå har jeg en smartere. Vi må rett tilbake til raften. Ja, skjønner dere da. Veldig fine, nydelige fisker. Jeg skal bruke mappet. Og så skal jeg klare å bruke det som måtte en sånn kompass på hvor jeg er han. Her kommer enda en barrel her nå. Rett før jeg skal ta oss og legge meg. Sånn. Vær snill si at det er en sapling her da. Vær snill si ja da, yes! En spruce-sapling og enda en oaksapling, og ikke nok med det, faen faktisk obsidian nå. Så er det veldig lyst til å dra på mottagelsesferd her nå og se på hva som er rundt. Det er sikkert masse sånn chipsvrak overalt her nå, men før vi tar oss og gjør det, så ønsker jeg til å gi meg ut ned i grotta. Vi må lage en liten mine. Og hvis du lurer på for eksempel sånn, hvorfor jeg bruker briller, så er ikke dette vanlige briller. Dette er da blålysbriller, som vil da si det at det blokkerer det blålyset som kommer fra skjermen. Så om det er en ting som jeg har lært da fra Minecraft, så er det å greve rett ned. Det er... Primavera, det er det som er det beste. Jeg har sikkert hørt folk som sier sånn, nei, du skal aldri grave seg rett ned. Det er bullshit. Folk sier jo at man kan havne i lava, men... Så som jeg sagt tidligere, så er jo jeg selvfølgelig en proff i Minecraft. Og gjett om, på oppdagelsesferden ned i grottene, så fant jeg en ravin. Ja da, her finner vi det. Oi, hva er det for noe? Det er vann. Alla. Og en god del forskjellige ores. Men ingen diamanter. Ja da, slapp av da. Slapp av. Rolig nå. Rolig. Så skal jeg også revurdere om jeg gidder det igjen. Så vi begynner å få en god del wood nå, og det er jo faktisk veldig positivt. Det er veldig bra, og det liker jeg veldig godt. Så det jeg tenker at vi kan ta oss og starte i alle fall med å gjøre, det er å prøve i alle fall. Altså, nå sier jeg det. Jeg prøver i alle fall å starte å utvide litt. Skal vi se om vi har det lapislapsulin. Den har vi her nydelig. Så vi lager en blokk her nå, og så kaller vi det her. Det kaller vi da for sentrum. Rett og slett. Vi kaller det her for sentrum. Den her må jo forstå egentlig være nede på bakkenivå, fordi at det er det jeg trenger. Så nå har vi masse ironing odds. Vi har også en god del av den her, så derfor tar jeg
også kjøre på her noen nydelige med chestplate. Jeg vil også ta og ha en liten bukse. Nice, kjøre på en golden helmet, armlengdes, den eller den. Så med den svære styrken som vi har her nå, så skal dette være da særlig midtpunktet av den gigantiske raften vi skal da ta oss og lage. Så alle de veiene som dere ser her nå, det skal da gå utover til et eller annet, og det har jeg allerede planlagt. Men hva det blir, det blir selvfølgelig spennende å se, så du må ta oss og følge med. Men vi må jo selvfølgelig ta oss og slå opp noe stort, så at vi markerer at det her er selve midten av raften, og da trenger vi selvfølgelig å slå opp et fyrtårn. Men jeg kjører det nordavind-stil, så derfor tar vi bare å kjøre på. Vi finner en god del materialer, alt det vi trenger, og så bare starter vi. Så da har rammen kommet på plass. Enkelt og fin ramme. Nei, du kødde! Kødde du! Fy flate, jeg skulle jo bare hoppe ned i vannet! Så da er byggverket ferdig, og da har vi endelig et midtpunkt av midten av den raften her, og sånn ble det. Mulig at jeg forandrer på litt annet småting. Jeg må i alle fall legge til litt detaljer, i alle fall på rundt vinduene, men sånn i alle fall ble det. Jeg blir nå fornøyd. Det er nå en grei og fin struktur egentlig. Fin markering i alle fall at det her er midten. Og man kan jo selvfølgelig også se den her på mange kilometer avstand. Det tror jeg i alle fall. Vi får i alle fall ta oss og se på det. Hvis vi tar oss og tar den båten her nå, og prøver å flykte litt fra den raften, så skal vi se her nå om et lite sekund at vi klarer da å se abrakadabra, og der ser vi det. Ei, det var ikke dumt. Kanskje jeg kan ta oss og legge til en tredje etasje. Vi får forskjell. Kanskje jeg tar et rom her, så kanskje to etasjer til, og så en oppå der. Da lager vi en gigantisk stor, stor fyrtårn. Litt av den svagt egentlig. Det ble en liten lantern, altså den lyser opp. Det gjør den så absolutt. Men det her var det jeg på en måte har å jobbe med. Jeg har ikke noe glowstone eller noen andre ting jeg har fått nå. Og for å komme seg inn her, så må vi ta oss selvfølgelig også, ja, bygge oss opp. For det går ikke an til å sette opp noen stairs her, for da, det skjer ikke bra. Og her går det rett til sten, og da ødelegger man selvfølgelig strukturen. Så hovedbyggverket er slått opp. Våres kjære, vakre, nydelige, lite størselige fyrtårn er i alle fall opp. Jeg har også fått tak i litt vete som har tatt oss og replantet. Jeg vet en god del ting, spennende ting som skjer rundt omkring i dette her Raflok-verden her, som vi skal ta oss og utforske i neste episode. Så det er bare å glede seg sammen til å bli veldig spennende jo flere episoder vi kommer til å komme inn i. Så da, masse tusen takk for å se på videoen her. Håper virkelig du likte den, du får ta oss og legge en stor tommel opp videoen, kommenter under i kommentarfeltet på hva du syns, eller om du ønsker for eksempel om du har en hus, eller om du har en farm, whatsoever, ta oss og kommenter det under i kommentarfeltet. Så får du abonner ned på kanalen hvis du heller ikke gjort det, snakkes vi veldig snart igjen med en ny video. Ok, ha det godt.